Det handler ikke om ideologi. Det handler om lønnsforholdene til de ansatte. Fordi hvis vi skal beholde folk på jobb i tunge jobber, så må de faktisk ha en lønn de kan leve av. Og nettopp Oslo et godt eksempel på det. Fordi da venstresiden tok over i Oslo og tok tilbake mange av de kommersielle sykehjemmene, så gikk jo for eksempel helsefagarbeidere opp i lønn. 50 000, 90 000. Spørsmålet mitt blir jo, mener du at de ikke fortjente den lønnsøkningen for den veldig viktige jobben de gjør? Faktum er... Faktum er at de fleste sykepleiere som jobber privat kjenner litt bedre enn de som jobber offentlig. Og så synes jeg det er synd at Rødt alltid dreier debatten inn på den lille andelen av helsefagarbeidere. Det er ca. 0,5% av sykepleiere for eksempel som jobber privat. I stedet for å snakke om de 17 000 som har valgt å ikke jobbe i helse- og omsorgssektoren. Hva vil Rødt gjøre for å få dem tilbake i stedet for å snakke om de få som jobber privat? Det her med lønn må vi snakke om, fordi det er en totalt bløff, og det må faktisk Høyre også måtte gå tilbake på den siste uka. Fordi velferdstjenesteutvalget som har gått gjennom det her, de sier at i snitt så tjener ansatte i kommersiell velferd 9% mindre enn i kommunal velferd og ideell velferd. Så det her handler faktisk om den konkrete lønningen som folk får på lønningskontoen sin, og jeg tror jo at damer som jobber i velferden, de blir mer hvis de får en lønn de fortjener.